Vi skal se på fotostitch og painstitch. Det er funksjoner vi bruker når vi henter inn bilder i artistikk. Bakgrunnen for at jeg tok det er veldig enkel. Jeg hadde lyst. Det er lenge siden jeg har gjort det, og det er veldig lenge siden jeg har nevnt det i et webinar. Og i tillegg så er det jo sånn at vi nylig snakket om artistikk junior og hva du kan gjøre med artistikk når du er ganske fersk i gamet. Og det her er ting som er veldig enkelt å utføre. Og du kan fortsatt få kjemperesultater. Det er en... Begge funksjonene er kun i fullversjonen, så det er ikke mulig å gjøre det med juniorutgaven. Men allikevel, hvis du har altså en fullversjon, så kan du gjøre det om du er ganske fersk. Legg merke til at det bildet her, det er ikke spesielt skarpt heller. Det er i grunnen ganske dunkelt, eller altså prikket, eller hva jeg skal si. Og det akkurat det vi skal gjøre i dag, så er ikke det nødvendigvis det som er viktig. Det er mer kontraster og dybde og sånn i bildet som er viktig. Skal vi se her. Hvis jeg går til neste slide, så ser dere at det samme bildet har jeg brukt på skjermspareren til vår demoutgave av Continental M17. Og for de av dere som så lanseringen av maskinen, så kan dere da ha sett nøyaktig det samme bildet tidligere, for det ligger også i den. Og her ser dere hele bildet. Så jeg har jo bare tenkt å jobbe med lite utsnitt av det bildet igjen, og det er tatt med en vanlig mobiltelefon. Så det skal ikke så veldig mye til. Det er greit å vite. Kan komme i mål med relativt enkle bilder her. Ja, da går vi hit. Fotostitch. Det er en veldig morsom sak som jeg skal vise dere etterpå. Men den blir litt dunkel hvis du sitter veldig nærme. Da vil du oppleve det som veldig dunkelt. Så det jeg vil si er at hvis du jobber med fotostitch, så sørg for å ha litt avstand til motivet, før du liksom begynner å uttale det om det er fint eller nei. Med andre ord, det passer å henge på en vegg, for eksempel. Det er en veldig artig broderiform som vi da skal se på etterpå. Her har vi paint stitch. Den er jo litt mer for seg gjort. Det vil være langt flere sting, så den tar virkelig tid å lage. Og der kan du også bruke nesten så mange farver du måtte ønske. Så den er mer enda bedre gjengivelse da, hvis du er på jakt etter noe som er så likt bildet som mulig, så vil jeg valgt den. Det er også der en fordel å komme litt unna motivet, så derfor så tok jeg en stor og en liten, og vi ser liksom vår firebeinte venn best på det lille. Ja, for det gjør jeg det. Det bildet her, det viser originalfoto, og så viser det det broderiet jeg endte opp med. Men da må jeg røpe at jeg har ikke juksa, men jeg har gått litt videre. Så her har jeg brukt både fotostitch i bakgrunn og paintstitch i forgrunn. Og jeg skal innrømme at originalen er finere enn jeg klarte å få til i presentasjonen her. Det er ganske fint, men igjen, det bør henge på vegg. Jeg sitter og kan se bildet nå, jeg har satt det inn i en ramme nå, det er ganske fint. Men jeg gjorde det samme her, så jeg tok og lagde også en slide der jeg har zoomet ut på skjermbildet mitt, og vi ser at det blir litt det samme som at jeg henger opp på en vegg, han kommer tydeligere fram, når vi får litt avstand til bildet. Så det er det vi skal se på i dag. Vi skal se altså på både fotostitch og paintstitch og mulighetene der. Og vi skal blande dem. Da går vi rett over i artistikk. Her er vi.
Nå ser jo dere at jeg har jobba en del med Ferdinand og forberedt dette litt, så bildene ligger jo klare her. Jeg kan i grunn bare klikke på dem. Men det er jo sjelden tilfelle, så det første vi må gjøre er jo å finne bildet. Og det kan du alltid gjøre med Open. Hvis du går på Open, så vil egentlig bilder være stå på samme linje som broderier. I alle fall hvis det er innstilt på at du kan åpne All Supported, som du ser det står her. Så det er en vei å gå, og da finne den mappa som bildet ditt ligger i den veien. Og så har vi alltid Browse, som jeg egentlig er veldig glad i, fordi den er rett og slett mer visuell. Da vil du få når du åpner en mappe, så ser du egentlig bedre hva som ligger der. Så her ser dere, jeg har gjort klar en januarmappe, og inni der har jeg en mappe som heter Bilder, og der ligger det vi trenger. Der har vi det bildet som er altså den originale, som er fullt og helt. Og så ser dere at jeg har laget på forhånd en utgave av det som heter Cropped. Men nå skal jeg først åpne originalen, fordi du kan alltid beskjære bildene. Det kan du like godt gjøre i Artistic. Dere ser her nede at jeg kan bestemme størrelsen, men jeg har også handler som gjør at jeg kan beskjære bildet akkurat sånn som jeg vil. Det er omtrent noe sånt jeg brukte, tror jeg. Jeg kan også endre størrelse og si at hvis jeg legger inn 250 mm på høyden, da, så vil bredden stille seg inn tilsvarende proporsjonalt i forhold til det utvalget jeg har gjort. Sånn at ikke vi får noe forvrengning av bildet på den måten. Og så må jeg jo gjøre et valg her oppe, og da skal vi starte i dag med Photostitch. Så hvis jeg velger den og trykker OK, så går jeg veldig raskt inn til Photostitch. Med den dimensjonen som jeg valgte, altså ca. 250 mm høyde og tilsvarende da bredde. Så det er det vanlige å gjøre, at du beskjærer bildet ditt rett før du laster helt inn i Artistic. Men vi skal ikke gjøre det. Vi skal bruke det bildet jeg har beskåret på forhånd. Så nå skal jeg kaste ut broderiet, og så åpner jeg det som er beskjært. Grunnen til det er litt tidlig å forklare, men jeg sa jo at vi skulle leke oss litt ekstra og blande de to funksjonene. Og hvis vi skal gjøre det, så er det veldig viktig at vi bruker eksakt samme størrelse på bildet. Og jeg kan endre størrelse her nede, men akkurat det å klippe ut av det, som jeg egentlig tenker på nå, det blir ikke helt eksakt likt hver gang, for det går ikke på koordinater eller lengder og bredder. Det går på hvordan du bruker hendlene. Dermed, hvis du skal blande de to sånn som vi skal prøve på i dag, så bør du preparere bildet på forhånd. Og så kunne jeg jo tenke at jeg er så heldig at jeg nå syr på en M17 mye, så jeg kunne jo tenke meg å lage det kjempestort, det er jo alltid gøy. Men Paint Stitch har en begrensning i størrelse. Der kan du gå opp i høyden, kan du gå opp til 300 mm. Det er rett og slett fordi den er veldig full av sting. Det er enormt mange sting. Det vil ta tid, det er det ene, men det skal også faktisk legges ned på et stoff, så det er grunnen. Og da vil jeg, siden jeg skal blande disse to, så må jeg tenke på det allerede nå, at jeg ikke går over 300. Så jeg velger nå 295 mm, og så tar jeg den bredden jeg får, som ble 245. Og den siste er ikke så viktig akkurat nå. Så velger jeg Photostitch, Open as Photostitch, og så trykker jeg OK. Da har jeg laget meg
det første broderiet egentlig som vi skal bruke i dag. Men i artistikk så er det ikke sånn at du ikke får lov å gjøre noe med det etterpå. Det er mange programmer jeg har vært borte i der en sånn såkalt wizard er sånn take it or leave it. Når du har trykt enter så får du et resultat, og hvis du ikke er fornøyd så må du kanskje rett og slett begynne på nytt. Sånn er det ikke her, fordi vi har en rekke parametre på høyre siden som vi styrer det resultatet vi får her da. Ikke bare det, men vi har også cross stitch og paint stitch her, så i prinsippet så kan jeg trykke her, og så kan jeg få paint stitch-varianten uten videre. Og hvis vi hadde utnyttet det, så hadde det også vært mulig å beskjært bildet i programmet, fordi nå er de jo like, ikke sant? Men da man passer på å lagre på to forskjellige navn og så videre. Vi skal ikke gjøre det i dag, men det går an altså. Ja, da er spørsmålet, er jeg fornøyd, eller skal jeg gjøre litt mer med han? Han er kanskje litt blass, og det jeg har erfart er at veldig ofte så vil en gamma-korreksjon gjøre det jeg er på jakt etter. Så jeg zoomer litt inn nå, så skal vi se hvordan det ligger an. Jeg synes egentlig at når jeg går helt ned til 0,5 så blir den ganske fin. Den er kanskje litt mørk i ansiktet. Jeg legger 6. 0,6. Ja. Da tar vi den gylle middelvei og så sier vi 0,55. Men jeg går veldig ofte, det blir 0,6, ja. Da skal vi ta 0,5, og det er veldig ofte at jeg går så langt ned. Jeg bare finner ut at sånn er det bare. Så har vi et par til som kan gjøre noe med resultatet. Men før vi det hele tatt vurderer å gjøre noe mer, så tror jeg vi skal se litt på bakgrunnsfargen. Jeg kan si det at når jeg jobber med fotostitch og paintstitch, det er en av ytterst få ganger jeg er opptatt av å prøve å stille inn bakgrunnsfargen på skjerm. Vanligvis er jeg sånn at jeg bare tar det stoffet jeg har lyst til å brodere på, og så legger jeg faktisk tråder på stoffet, og kan egentlig avvike ganske mye på trådene i forhold til det jeg har brukt i stingsettingsprogrammet. Jeg synes det er best å jobbe sånn. Men her er det ikke det. Fordi dette er et broderi som er helt transparent. Ikke sant? Hvis jeg zoomer inn igjen, vi ser det er veldig, veldig åpent. Og i og med det er det, så vil jo det stoffet jeg broderer på få veldig stor betydning for resultatet her. Og jeg endte opp med et stoff som er nesten sort. Det er veldig mørkgrått. Og det gjorde jeg jo da ved at jeg først sjekket hvordan det så ut på skjerm. Og da er det også lettere å vite hva du skal gjøre med de parametrene. Så jeg vil gå på Fabric, og så vil jeg legge inn en farge som er mye mørkere, nesten ned mot sort. For nå vet jo jeg at det var der jeg likte meg best da. Og så trykker jeg OK på den, og resultatet blir helt annerledes. Vi ser at den gule blir mer framtreden og... Jeg synes personlig at ansiktet er tydeligere også. Det andre jeg vil anbefale, det er å gå på View, og på rett og slett du kan slå av rammevisning, men det enda viktigere er å gå på Grid og slå av visning av ruter. Det synes jeg er veldig forstyrrende her. Og hvis du ikke synes det heller er nok, så er tipset mitt bare ta hele broderiet med deg ut på sidelinja, ut av rammen, og når jeg da klikker utenfor broderiet igjen, så har jeg en visning som er den jeg brukte når jeg lagde de slidesa til i dag. Og det er også den nærmeste du kommer det reelle broderiet. For å kunne endre parametre så må jeg merke broderiet, og da dukker det opp igjen. Jeg har stitch density. Det den gjør er at når jeg zoomer så ser vi at det er mange, ja det er en slags zigzag som går her. Jeg skal se litt nærmere på den straks.
Og da, hvis jeg går ned, så får jeg tettere sikksakk og flere sting. Hvis jeg går opp, så vil det bli mer glissent. Men akkurat her har ikke noe særlig behov for å endre det. Jeg vet allerede at ikke det blir så mye bedre. Width, bredde, det vil være bredden på sikksakken. Igjen, hvis du, altså hvis du øker bredden, da får du ikke nødvendigvis flere sting, men det kan bli veldig tett noen steder, for da kan du risikere at disse kolonnene går over hverandre. Veldig ofte så gjør jeg ikke noe med de to, men bare med gamma correction. Det som er litt interessant er å se på farvene. Se på det der. Det er nesten så vi har lyst til å begynne å grine, ikke sant? Knallgul! Sterk, sterk, sterk rosa og en veldig skarp turkis. Er det noen, også sort da. Er det noen av dere som kjenner igjen de fargene der fra noe annet, tror jeg? Det er nemlig sånn at hvis du har en laserprinter, eller en sånn fargeprinter i det hele tatt, i alle fall laserprinter, så er tonerkassettene nettopp de fire fargene der. Så det broderiet her, det er stingsettinga er inspirert av hvordan printere jobber med å lage fargekopier til oss da. Og det er jo litt artig, for at de fire trådene skal gi et bilde som gjengir en liten hund, det er veldig utrolig for meg. Men det er mye der vi kjenner også igjen fra skjermer og så videre. Så det er det som skjer. Det neste jeg har lyst til å vise dere, det er hvordan det blir sydd. Men det er dessverre sånn, jeg vet ikke helt hvorfor, men hvis jeg tar slow redraw på denne her, så er det fortsatt en liten bug. Dere ser at den tar bare med øret, altså øvre del, øvre kvadrant kommer frem. Øvre venstre kvadrant kommer alltid frem. Det blir sikkert mulig å få gjort noe med det her, men det er egentlig ikke veldig farlig, fordi den fila vi jobber med nå, det er jo en draw-fil, så vi må jo ha en maskinfil uansett. Og den kan vi jo da lage nå, og så kan vi laste den inn og se på hvordan dette blir sydd, for det vil faktisk fungere litt bedre, jeg vet jo fra før. Så jeg velger nå Save As, og så velger jeg et eller annet format for Janome, jeg velger JPX nå, og Ferdinand Foto har jeg tydeligvis valgt tidligere, så da kommer det opp, og det er greit. Det er jo et fint navn. Og legg merke til stingantall, det er ikke rent få, det er 175.000 sting her, så også denne varianten tar sin tid. For vi fyller jo nå et område på 245 ganger 295 millimeter. Ja. Da skal jeg lukke den, og så skal jeg åpne den fila jeg akkurat lagde, det er den som ligger der, ja, JPX. Da åpner jeg opp den i stedet. Der har vi den. Der ser vi jo også disse fire, holdt på å si, forferdelige fargene, som da gir et veldig artig resultat. Hvis jeg nå går på Slow Redraw, så får jeg litt mer informasjon, og da ser dere at den syr først diagonalt mot høyre med den cyanfargen. Nei, magenta. Unnskyld, magentafargen. Så kommer cyan. Den ligger da vannrett. Kommer den gule som ligger loddrett. Og så kommer den sorte til slutt som da også har absolutt flest sting. Det er jo omtrent, vi er omtrent bare halvveis når vi går i gang med den sorte. Så da kommer den til slutt diagonalt den andre veien. Og hvis jeg går tilbake til det broderiet vi hadde,
den, så kan jeg også vise at det er lov eller mulig da, å gjøre dette monokront. Hvis jeg velger den, så ser dere at jeg får bare sort. For de av dere som tidligere jobbet i Digitizer, så hadde vi noe lignende der. Nå kan du si, det her blir jo ikke veldig spennende, men det er kanskje ikke så veldig rart, fordi det er sort, og jeg jobber på et sort stoff. Så her, bare for moros skyld, så har jeg lyst til å se hvordan blir det her med en hvit tråd. Det tror jeg ikke noensinne har brodert, men det blir akkurat som en negativ på, i gamle foto. Så nei, det synes jeg ikke var helt lekkert. Men det jeg må gjøre er å gå opp på fabric, på stoff, og så må jeg legge inn noe hvitt, eller kanskje litt off-white, eller et ja, veldig, veldig lyst stoff. Den teknikken monokrom, den fungerer egentlig ikke på mørke stoffer, etter min mening. Går jeg tilbake til properties, og så kan jeg jo da si at kanskje jeg skal gjøre noe med gamma correction. Det er mulig at jeg bør ikke ha den så, ikke så langt ned her, tror jeg. Jeg synes faktisk 8 var ganske fint. Her hender det nok oftere at jeg gjør noe med stitch density eller bredden på kolonnene, fordi her er det bare en farge, så når jeg zoomer inn her, så ser jeg ser jo det ligger litt inn i hverandre, men det er i alle fall ikke andre farger under. Så her kan jeg tillate meg det, men i det tilfellet her, så synes jeg nok at det jeg ser nå er nok det jeg ville valgt, tror jeg. Jeg har ikke hatt tid til å brodere den ut, men jeg tror det kunne blitt ganske fint. Og da er jo kun en sort farge som brukes. Så selv om det er mange sting, det er langt færre enn i Star riktig nok, men det er nesten 100 000 sting, men den vil jo gå av seg selv, altså den går og går og går. Det er en ting jeg ikke har nevnt her, og det er at hvis vi, ja, jeg skal se på slow redraw, jeg tror kanskje vi har det samme problemet her, ja, det var det jeg trodde. Men nå kan jeg gå tilbake til den som har fire farger, da, for der er det enda flere sting, så skal jeg vise dere noe jeg, ja, et slags råtips. Det er den som da har 100, nesten 175 000 sting. Vi ser hvordan den broderes, det har vi allerede sett på. Og det er klart at det ligger altså fire farver oppå hverandre her. Det er ganske tett. Det en kan oppleve som et problem noen ganger, det er egentlig den aller første fargen. Fordi den broderer fra det øvre venstre hjørnet nedover, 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 nedover. I broderi så har vi noe som kalles så pull and push på godt engelsk. Det er jo det rett og slett sånn at når alle disse stingene legges inn her, så vil den skyve på stoffet, og noen ganger så kan du oppleve på litt ustabilt underlag at den rett og slett skyver, så du står i fare for å før eller siden få en fall. Altså du opplever at du får for mye stoff her, ettersom man beveger seg nedover. Det første jeg vil si om det er at vi skal være veldig glad for at de har lagt det inn sånn at den bare syr en vei. For hvis det hadde vært sånn at den syr litt hit for eksempel, og så går rundt og så syr som møtende sting, så vil du garantert få noe krøll i skjøten. Så det er veldig fint at den syr en vei, men det betyr ikke at ikke du kan oppleve et problem her. Og det vil du altså oppleve på den første fargen. De andre kommer til å gå helt fint. Hva kan du gjøre med det? Jo, det viktigste er jo å stabilisere. Og når jeg syr det her, så har jeg ofte tre lag med stabilisering. Da har jeg to lag av en sånn type som strykes på. Totally stable for eksempel, altså noe du stryker på. Kan rives vekk etterpå, men den stabiliserer mens det ligger i rammen. Og
Den også så stor at jeg kan montere stabiliseringa i ramma også. Alt må være stort nok til å monteres i ramma. Under der igjen så har jeg et lag med rivevisselin. Det er som regel det jeg har. Fordi at det er ikke så godt å få brukt mer stabilisering enn det, syns jeg, for da blir det bare Det blir rett og slett for stivt og klumpete til slutt. Så kommer det jo an på stoffet. Noen stoffer er død, som vi sier, og da går det greit. Da går det kjempefint. Men hvis du har et stoff som har den minste grad av elastisitet i seg, så kan det være vanskelig. Og da er det noen limprodukter som funker. Det må jo funke med maskinen, men jeg bruker alltid antiglu-nål nummer 90. Embroidery antiglu-nål nummer 90 er det jeg syns funker best til det her. Og da kan du bruke litt spraylim, f.eks., uten at det gjør deg noen ting. Det er jo også lim i den Totally Stable som jeg nevnte. Hvis du føler at du trenger mer enn det, så er et lite tips fra meg at du lager et lite broderi ekstra. Nå skal jeg gjøre det veldig fort og gæli. Ser dere hvor jeg vil hen? Lager et eller annet slags rutemønster, helst. Som da kan få lov å ligge under Ferdinand når den blir sydd. Det bør ikke være så fancy og fint, men det må være til stede hvis jeg har et problem med ustabilt stoff. Så jeg tar copy på den, går tilbake til det broderiet der som vi var på. Så trykker jeg Ctrl V. Jeg vil ha en farge på det som er liksom helt annerledes enn alt det andre, så la meg ta en grønn, da, for det har vi ikke brukt. Ikke fyll, nei. Sånn. Og så vil jeg ha den helt først. Da ligger den under alt det andre. Altså, jeg syr den først. Hvis jeg gjør det, så vil jeg jo stabilisere stoffet. Det er ingen mulighet nå for at jeg skal kunne oppleve at jeg syr det, begynner med disse tinga her, at stoffet kommer mot meg fordi det ligger på plass. Det vil ikke skje lenger. Så da har jeg bare ett problem igjen, hvis vi skal kalle det problem. Det er hva gjør jeg med alle disse tinga som ligger under der? Fordi kan jo være synlige i dette transparente broderiet. Det jeg ville gjort, er for det første å ha lange sting. Ikke 2,5. Jeg ville gått minst til 6 millimeter. Men det aller beste tipset er at du broderer det her med vannløselig tråd. Lange sting med vannløselig tråd, og gjerne vannløselig tråd både i spolen og på toppen. For hvis du da ikke får ut de stinga som er synlige, så kan du ta dem med vann. En annen ting du kan gjøre, er at når du syr dette her, hvis du gidder, så har du jo liksom Du har sydd det nettverket, ikke sant, og så kommer denne her. Du kan sprette opp i et område her. Og stoppe maskinen, ikke sant? Og så syr du litt til, og så spretter du opp litt til, og så syr du litt til, og så spretter du opp litt til, og syr litt til, og så holder du på sånn til første farge er unnagjort. Da vil du leve lykkelig når første farge er unnagjort, sjøl om du har et stoff som er litt grann levende. Og for all del, ikke velg elastiske stoffer, altså velg stoffet med omhu, det bør være stabilt. Men jeg broderte Ferdinand nå på en veldig, veldig stabil type natursilke som er farga, og da ble den i grunnen enda mer stabil. Så jeg trodde den var stabil nok. Jeg har ikke brukt noe under, altså. Jeg har ikke brukt det rutenettet under på han. Men jeg merka at jeg var nødt til å stoppe en gang og korrigere den folden litt, rett og slett ved at jeg dro litt i stoffet. Og da gikk det greit. Jeg trengte ikke mer enn det. Ja, da har vi vært igjennom mye, men vi skal
gå over på fotos, nei, paint stitch nå da. Da skal vi gå og finne bildene igjen. Det den mappa. Og som jeg sa innledningsvis, så bruker jeg det samme bilde som da ferdig beskjært. Rett og slett fordi at jeg skal legge disse to over hverandre, og da må de ha samme størrelse i utgangspunktet. Så jeg må bruke samme bilde, men jeg må også huske på at jeg la inn 295 mm her. Bredden følger etter, og jeg har valgt paint stitch. Det det jeg kan gjøre her. Da går jeg videre med OK, og så jobber Artistic med saken, og alt kommer ut sånn som, ja, uten at jeg gjør ikke flere valg. Men igjen, jeg kan gjøre mange valg etter at wizarden ferdig. Etter at jeg har gått gjennom den rutina, så kan jeg gjøre mange valg. Et av dem, jeg sier med en gang, for det lett for å glemme, men trådvalg vil ha en del å si her. Det jo klart at hvis du står på Wonderfill Splendor, som jeg gjør her, men egentlig har en helt annen tråd, så blir det litt kjelkete å få bytte om alle sammen. Og her det ganske vesentlig at du har tråder som ikke eksakt som Artistic ber om, men ganske nærme. Det vil være veldig synlig hvis du bommer helt på en farge. Så velg den tråden du har lyst til å jobbe med. Det som veldig, veldig bra, og som ikke vanlig i alle programmer, at du kan gå inn og endre den etter at du har kjørt gjennom rutina. Si at jeg har den tråden der. Jeg vet ikke engang hva det er. Arc Poly, jeg har aldri hørt om den tråden, men den sikkert fin den. Når jeg klikker på den, så endrer Artistic alle trådene. Hvis vi ser her nede, så alle trådene blitt Arc Poly. Og det jo kjempebra, fordi du trenger ikke å tenke på sånne ting før du går inn i programmet. Du kan også ta enkelt av dem og skifte ut selvfølgelig med colors og sånt noe, men det kan du ikke gjøre før du har laget. Det kan du kun gjøre i stingfila. Du får ikke lov å gjøre det her, fordi dette på en måte en stor gruppe. Så jeg får ikke lov å rote med en farge før etter at jeg har laget en stingfil, som jeg kan laste inn igjen, og da kan jeg jo gjøre det. Så det beste å velge palett utifra det du syr med da. Går jeg tilbake til Splendor. Jeg synes det funket egentlig bedre enn den som jeg ikke kjenner fra før. Det andre jeg vil gjøre å endre, jeg kan ta bort rutenett og sånn. Det vil jeg nok gjøre, fordi det blir ikke borte om jeg skyver den vekk, så jeg går på View, Grid, ikke vise grid. Og så var det med farge på stoffet da. Jeg har jo valgt en veldig mørk farge, og det jo så viktig. Så dere det? Se på Ferdinand nå, kontra hvitt stoff. Det kan jo ikke sammenlignes. Og på andre broderier så kan det være like viktig at bakgrunnen lys. Så her det kjempeviktig hvilken farge en jobber med. Jeg går tilbake til noe veldig mørkt, og han trer så mye tydeligere fram med en gang. Det veldig morsomt å se, egentlig. Ja. Når jeg klikker på den, så får jeg en god del valg her. Dere ser igjen, jeg kan gå tilbake til fotostitch. Jeg kan også gå over til korsting, som jeg ikke kommer til å si noe særlig om i dag, men den morsom den også, og veldig lett å bruke. Det andre jeg kan gjøre antall farger. Sett at jeg synes det greit med 25 fargeskift. Da kan jeg legge inn det. Noen ganger så kan bildet da bli mye bedre. Andre ganger kan det faktisk bli mindre tydelig. Det høres rart ut, men det sant. Jeg vet ikke om jeg synes det ble noe bedre her. Men hvis jeg skal gi en tommelfingerregel på når du fraviker 15, for 15 Artistic
sitt eget forslag. Det er kanskje to ting å tenke å ha i bakhuet. Det ene er at det minst like ofte blir bedre å gå ned i farger som opp. Vi tenker kanskje at jo flere farger, jo bedre, men det ikke bestandig sånn. Det andre er at jeg går veldig ofte opp på et bilde som har på en måte flere fargeskalaer. Tenk deg en blomst som ligger på en grønn bakgrunn, en rød blomst på en grønn bakgrunn. Da trenger du mange grønne nyanser, og du trenger mange røde nyanser. Vi kunne også si det sånn at hvis Ferdinand hadde vært ute i naturen, så ville bakgrunnen hatt mange farger. Og da legger jeg ikke til farger for å framheve det, men det er jo sånn at når det sånn først er i bildet, så vil bakgrunnen stjæle veldig mange av de 15 fargene, fordi artistikk skjønner jo ikke helt forskjell på bakgrunn og hund. Og da blir det kanskje få farger igjen til å få fram han her. Da kan det være lurt å gå opp. Det andre du kan gjøre er selvfølgelig å ta bort eller skjære bort bakgrunnen i et annet program, men hvis ikke du gjør det, hvis du har en rotete eller masse mangefarget bakgrunn, så kan det hende du bør gå opp på den. Density, ja, det er jo hvor tett disse stingene ligger. Veldig, veldig lite gunstig å gå høyere som regel, men det går an å gjøre det. Men jeg tror ikke jeg vil det. Vi er allerede oppe i 150 000 sting, og vi skal blande med det andre broderiet. Lengden på stingene, jeg vil nok ikke gått ned, ikke på et så stort broderi, kan kanskje gå opp og få færre sting, men jeg lar den stå. Akkurat i det tilfellet her, så jeg skal gå litt opp på brightness og kontrast. Det pleier jeg ofte å synes er lurt, og det synes jeg det var her også. Lurer på om jeg skal prøve sånn, 10 og 10, kanskje nesten det var bedre å ikke ha så høy kontrast. Veldig ofte lurt å gå litt opp på litt lysere. Det har jeg god erfaring med. Jeg tror jeg tar den der, jeg. På 15. En ting til. Den er ganske viktig. Det er en parameter som ikke er synlig her. Men jeg kan gå på stitch flow. Når jeg klikker på den, så får jeg en liten prikk når jeg er over broderiet. Nå skal jeg zoome litt. Det den gjør er at hvis jeg nå trekker en sirkel rundt snutepartiet hans, så vil artistikk fokusere på det området. Og i prinsippet så betyr det at den legger kanskje inn litt flere sting og litt sånt, og han er ganske raus med farger der. Så det er en god ting å gjøre, at du fokuserer på et område i bildet som du gjerne vil at skal bli litt ekstra detaljert. Jeg må innrømme at jeg synes han ser kjempefin ut med det vi gjorde nå. Jeg kjenner jo Ferdinand godt, og jeg kan love dere at det ligner veldig, og det ligner jo også på originalen. Kjempefin, og jeg har bare 15 farger. Ja, jeg har 15 fargeskift, men det er ikke mye det altså på et naturtro bilde som vi snakker om her, med 150 000 sting. Og såpass stort, det er jo, bredden er mer enn et A4-ark, og høyden er temmelig nøyaktig et A4-ark. Så det er ganske stort. Da velger jeg save på den, og så sier jeg Ferdinand Paint. Og det jeg lagret nå, det var draw-fila. Så den får jeg jo lov å lagre da, fordi det er en arbeidsfil. Men jeg synes det er litt vesentlig å ta vare på den, fordi da har jeg alle disse parametrene som jeg snakker om. Det er ikke så godt å huske hva jeg gjorde der bestandig. Så går jeg tilbake hit, og så legger jeg en koordinater 0 og 0, for nå skal jeg også lage en stingfil. Og jeg kunne sendt direkte til maskinen, men i dag så velger jeg rett og slett bare å trykke save as, og så velger jeg bare JPX-formatet i dag, da lagre. Da kan jeg bruke det
i symaskinen. Nå har jo jeg for øvrig, det glemte jeg å si, men nå har jeg også gått opp i en bredde på det broderiet her, som gjør at av Janome-maskiner så vil det jo bare være Continental M17 som tar den, fordi den nesten 25 centimeter brei. Continental M17 broderer helt opp i 28 centimeter bredde, 280 millimeter, og går jo helt opp til 460 millimeter i høyde. Så jeg kunne jo gått, jeg har jo mye å gå på her som vi ser. Ja. Hvis du har en 550E, så kan du jo gå opp til 200 millimeter i bredde og 360 i høyde. Det kommer litt an på hvilket foto du har. Formatet på foto er sjelden det samme som det rammeforholdet 20-36, da. Men da er det den blir det bredden som styrer i dette tilfellet. Da har vi begge filene klare. Det jeg gjorde var at jeg la dem over hverandre, men jeg la dem ikke bare over hverandre. Jeg skal vise dere hva jeg mener. Hvis jeg går tilbake nå og ser på mine broderier, jeg har jobbet i en mappe som heter testing nå under webinaret. Skal vi se hva vi har her. Ferdinand Photo Draw. Nå åpner jeg han, eller den fila. Den brukte jeg som den var. Så den danner en bakgrunn, ikke sant? Og den er det nesten nødvendig å bruke som den er, fordi dere vet jo nå at den syr sånn, altså den fyller en farve hver vei. Så å begynne å klippe ut noe der, det blir bare rot, tror jeg. Veldig mye jobb og ikke nødvendigvis så bra. Så kan jeg åpne den andre, som er, skal vi se, Ferdinand Paint Draw. Den er der, den var jo for så vidt åpen. Hvis jeg nå kopierer den, så er det ikke noe problem å legge den over Ferdinand Foto. Det gjør jeg nå med Ctrl-V. Og siden jeg har lagret, jeg tror at jeg skal prøve en gang til. Jeg kopierer. Og så limer jeg inn paste. Der har vi den, ja. Jeg gjorde noe et eller annet rart akkurat nå. Det kan jeg gjøre, men det er egentlig ikke så veldig spennende det, fordi at nå ligger bare den første fila under der og gjør ikke særlig mye ut av seg. Vi ser på fargekartet at den er der, men det vil jo nesten bare bli en netting. Så du kan si det er nesten en stabilisering for det broderiet som kommer her. For det er klart, syr du denne type broderi i paint stitch, så er det nesten enda, ja, det er i hvert fall like viktig å stabilisere godt. Du vil nok ikke ha det samme problemet med den forskyvningen, for paint stitch jobber litt mer med sting og sånn, så den sprer dem godt, men den må stabiliseres veldig godt. Og likevel. Det var en digresjon. Det jeg skulle frem til var at dette greiene her, det ble jo bare borte. Så det var ikke det jeg gjorde. Jeg la over en paint-variant der jeg hadde klippt ut noen av fargene. Sånn, jeg hadde selvfølgelig ikke med bakgrunn, for eksempel. Det hadde jeg tatt bort. Så det er det jeg tenkte jeg skulle vise dere, for det er litt morsomt, og du aner nesten ikke hvordan resultatet blir, men det er litt spennende det også da. Så da ønsker jeg for eksempel å ta bort bakgrunnen. Og det er et spørsmål som dukker opp veldig mange ganger, fordi hvordan i alle dager skal jeg kunne ta bort bakgrunn? Det går jo ikke. Du får jo bare hele greia hver gang du klikker på den. Hvis jeg går til fargen, høyre klikk, select by color, nei. Hvorfor er det sånn da? Og hvordan i all verdens land skal vi få klippet den ut? Jo, det er da vi må ta i bruk den JPX-fila vi lagde, for der kan vi redigere. Så nå skal jeg først angre på det jeg har gjort, sånn at jeg bare har min Ferdinand-foto.
Jeg har egentlig den originale draw-fila der, så jeg skal lukke den også, tror jeg. Og så kan vi gjøre det helt systematisk ved at vi går til Paint er der. Foto, der har vi foto JPX. Jeg kunne brukt den. Jeg hadde ikke gjort noe, men jeg hadde kommet til å lagre oppå den. Noe jeg, altså jeg hadde ødelagt med å lagre oppå den. Så jeg tar den der, som er en maskinfil. Da har vi den. Og det, nå ser vi typisk det der med de fire fargene som er fire objekter. Vi ser det også hvis jeg går på slow redraw, at jeg kan kjøre gjennom og se hvordan den er sydd. Så det, ja, det er en stingfil. Så går jeg tilbake hit, og så skal jeg ha paint, men ikke draw, for den får jeg ikke gjort noe med. Jeg skal ha Ferdinand Paint JPX. Så åpner jeg den. Her får jeg gjort noe, vet du. Her kan jeg skifte eller fjerne farger. Ganske sikker på det. Så jeg tar hele greia, Ctrl C, så går jeg til den stingfila der, og så tar jeg Ctrl V, og da popper de rett oppå hverandre igjen. Det er jo fordi begge to er sentrert. Når du har lagret begge to sentrert, så trenger du ikke å tenke noe mer på posisjonering, så det er jo kjekt da. Og nå kan jeg fjerne deler. Hvis jeg klikker på den farven der oppe, så ser dere den blir, den får liksom en sånn intens rosa farve. Det er det som er valgt, får en intens rosa farge. Det er ikke veldig tydelig, og det er fordi at jeg har en gruppering på den paint stitch-fila mi ennå. Så jeg har på en måte nå markert bare paint stitch. Så høyre klikker jeg på den, og så sier jeg ungroup. Da prøver jeg igjen. Nå kan jeg velge dele, vet du. Det der vil jeg ikke ha tak. Det der vil jeg ikke ha tak. Og før jeg går videre, la meg også få lagt inn en litt mørkere farge. For da er det lettere å se ting. Og det blir mer sånn som vi vil ha det når vi skal sy det. For nå gjør jeg meg på en måte ferdig. Jeg har noe der jeg vil ha bort. Så hvis jeg klikker på det, ja, det kan jeg godt ta bort, for det er i alle fall ikke feil innan. Og jeg kan ta det, kan jeg det? Nei. Jeg har ikke tenkt å beholde hele feil innan, faktisk. Jeg har, kan godt være litt grann glissent noe sted, men akkurat kanten her har jeg ikke lyst til å ta bort. Så den farven der, den vil jeg vente litt med. Den vil jeg ikke ta ennå. Men nedi her har jeg en del ting som jeg vil ta bort. Han lå nemlig på et skinn. Og det er egentlig den farven der. Får vi se. Tror jeg. Hvis jeg sier, nå merket jeg det, og så ser jeg at det er den fargen der. Hvis jeg høyre klikker på den, og tar Select by Fill Color, så plukker den ut alt som har den farven. Og da ser jeg på markeringsboksen at jeg også befinner meg inni ansikt og sånn. Det er ikke sikkert jeg har lyst til å ta bort det. Så det jeg tror er lurt, det er å klikke litt forsiktig her. Og da kan det være lurt å ta de andre farvene først. De det er mye av. For i bånd her, her er jeg på mest skinn. Det er litt pels, men det gjør ingenting. Den vil jeg ha bort. Den vet jeg ikke om jeg tør å ta. Men jeg vil ta alt det andre, alt det som er under her, jeg vil kanskje ikke akkurat ta oppi der. Men jeg tror jeg tar sjansen. Skal vi se hva som skjedde nå? Det egentlig, jeg tror det blir litt spennende, for nå tyter bakgrunnen fram. Og det er klart det ser jo helt ut som glitter for oss, fordi vi ser disse tre farvene. Men i virkeligheten, så når vi zoomer ut, så er det ikke sikkert at det blir så gærent. Jeg kunne klippt bare det som var nedi her, og jeg kommer snart til et eksempel på det også, så skal vi gjøre det. Men jeg, bare for å gjøre det litt spennende her, så velger jeg på litt forskjellige måter, og se hva som skjer.
Det er ikke sikkert, hvis vi først skal klippe litt i han, så må vi liksom ha noen små felter som ikke er fylt opp, tror jeg. Det var oppi her jeg hadde lyst til å gjøre noe. For det området der vil jeg absolutt ha bort. Jeg har ikke lyst til å ha det der, men jeg har lyst til å ha det her. Hva kan jeg gjøre med det, tror du? Jo, nå er vi på en stingfil. Vi er på objekter av type raw. Jeg vet ikke om jeg har nevnt det før, men vi har i hvert fall sett det før. Altså det er på, kall det en skisse. Det er sting. Hvis jeg går på edit notes, så skjer det ingen verdens ting. Det kan jeg ikke bruke. Men går tilbake til selection, så ser du at jeg har edit stitches. Den kan jeg bruke. Det er den jeg bruker her. Da markerer jeg sting. Markere sting. Jeg kan gå på enkeltsting også, så jeg kan egentlig gjøre nesten jeg kan i prinsippet ta ett og ett sting her. Men tror ikke jeg skal gjøre det. Skal vi se. Jeg vil gjerne ha den markert, og så vil jeg ha bort den der strengen der. Sånn. Det stinget som ligger der, det bekymrer meg ikke så mye, for det kan jeg bare klippe bort. Det er såpass godt festet alt sammen allikevel. Så går jeg tilbake til selection, for jeg ser at jeg har noe her, og det kan jeg ta med selection, for det var liksom, det var ikke noe mer enn den greia der. Jeg får ikke tatt noe jeg ikke vil ta på den måten. Tilbake til det stinget der. Det ligger jo egentlig noe her også, som jeg kanskje vil ha vekk. Litt usikker på det, men den var det jeg tenkte på. Det er den samme fargen som vi rota med oppi hjørnet, og da går jeg på Edit Stitches. Tar det. Så ble det litt mindre, ja, ikke, det virka som det var mer bakgrunn enn Ferdinand, syns jeg da. Ja, jeg tror kanskje at jeg skal gi meg der, for jeg tror dere nå forstår hvor jeg vil hen. Det kunne vel hende at det hadde vært interessant å åpne opp litt mer noen steder, bare for å, at det ikke er bare glissent i det området her. Skal vi se, hvis vi tar for eksempel det området, da, tar litt pels her og der, så kan jo det bli litt spennende, tror jeg. Jeg kan gå inn her og ta en del av de stinga der, for eksempel, og lage det litt sånn mer glissent i det området her. Da tror jeg dere skjønner tegninga, og det er omtrent noe sånt som det jeg gjorde sjøl. Nå har jeg jo gjort det to ganger, og de bildene blir ikke helt like. Det kan jeg love, for da måtte jeg skrive opp nøyaktig hva jeg tok bort av sting. Men jeg har iallfall jobba på den måten, og når vi zoomer ut, velger alt og legger den ut på sida her. Det tar litt tid da, fordi det er mange sting. Men da ser vi, jeg syns det er et veldig spennende resultat. Veldig artig. Og fortsatt har vi med de tre virkelig skarpe fargene. De ligger i bånn der, og gjør lite av seg når de blir blanda. Så det var fotostitch. Det var paint stitch, og det var en blanding av begge to, som vi da ser på her. Husk på da at dette er virkelig ikke vanskelig. Det er det ikke, for det er kun én ting som gjelder, og det er prøv og feil. Og det må du nesten gjøre hver gang. Noen ganger vil du oppleve at du åpner et bilde og ikke får noe særlig resultat, og da kan det hende du bare må innse at det bildet var ikke egnet. Andre ganger så kan du åpne et bilde du ikke har noe tro på, og få det flotteste resultat. Så det er rett og slett litt vanskelig å vite hvordan det går før du har prøvd. Det er kjempegøy å jobbe med, og ikke vanskelig, for det er jo bare disse få parameterne du kan bruke uansett. Så da tror jeg vi gir oss der. Takker vi Ferdinand for i dag.